del avslutter økta her med seier i siste kamp. Seier totalt også ble det vel. Hvordan opplevde du økta her? Nei, økta er jo som sagt ganske bra satt, bra planlagt. Og vi har en plan når vi starter kampene. Og første gangen så ligger vi under, men kommer sterkt tilbake etter at vi snakker sammen på laget og hva vi må gjøre bedre på. Og det lykkes vi med. Ja, for det er mye mer bevegelse i spillet deres utover økta her. Ja, det er fordi vi har plan på hva vi gjør, og det er det som var planen vår, at vi skal ha forskjellige bevegelser. Og ballførerne må ha da valget, hvilken valg han tar, og det synes vi låser veldig, veldig fint. Ja, du avslutter treningen med en liten stikker langs lufta der. Fortell om den avgjørende scoringen der. Nei, det handler alltid om å holde hodet kold i alle stasjoner. Og vi vet hva det står for, og seier er veldig viktig når vi er her nede. Så det er viktig at gutta får kjenne hvordan det er å vinne og tape. Mm. Ja. Og sånn ellers, hvordan har oppholdet vært så langt? Nei, oppholdet har vært ganske veldig, veldig fint faktisk. Og ting ser ganske bra ut, og det blir spennende fremover.